Det er et stort lag, så ja. Det var det. Det var i og med at skytehallen var nevnt, så tenker jeg at det er muligens for problemstillingen. Det er ingen som har framsatt forslag om haling heller, men det er et mindre prosjekt, og kanskje kommer vi borti bindingstiden for allerede gitt til tesong og så videre for skytehallen, men det er en aldersgrense av det, slett å si. Grunnen er at det er taktikkvis ikke har noe færse. Men det er jo bra hvis tiltakshaveren gjør jobben selv, det da. Melder opp prosjektet sin, sånn at vi er på bare alt som ikke taktisk mer har. Vær så god, men det er jo bra. Ja, grunnen til at jeg tok opp særlig var fordi at det står på budsjettet for 2021. Uten at det er noe tilskudd refusjoner nevnt. Og så står det også litt på idrettsplanen. Så det virker på oss at det er mer konkret enn å være som så, siden det allerede kom inn på budsjettet. Ja, Robert, jeg tror det er konkret om en elektrisk tegning så klart og alt det der, tror jeg, men da vi ikke behandlet bøgetett, som bøgetett. Sånn. Så det er jo kommunen ikke, ja, som er bøkens egenhet, slik sagt. Jeg tenkte mer på om det foregikk jo i tilrettelegging oppgjør med elektronikk, blant annet, ja. Som muligens gikk for spillemiddelsøknad. At det kan lide bindinger på nye søknader i en viss periode, knyttet til det, men det er ikke sikkert jeg finner det. Vil du kommentere saken her nå? I og med turstil Viabø legges inn i idrettsplanen som nærmiljøtiltak, og da er vi på kategori bein. Det er riktig hvis ikke jeg ser. Det var klikket. Da er det en forslag som kommer til å snakke utover rådmanns innstilling som det skjer på... Det henger skarpe løp der. Utøden. Det går an å forutsette at administrasjonen arbeider med kostnadsestimater der, da. Kan det være en god tanke, vær så god. Ja, var det sånn, det som hos seg, det var 400 000 per bu som er kostnad, så at, og så kan du få inn i en tredjedel dekt, da, gjennom spillingsordningen, så det som er summa det jeg har fått så langt. Ja, per bu, altså valgjør og ferdig. 400 000 er sikkert noe egeninnsats inne der. Det er bare kort og fort fått inn på bordet, så... Legg inn uten. Jeg utfordrer forslagstiden her på godkjenning at administrasjonen arbeider i hvert fall kostnadsansvaret. Hvis det kan være forståelig, så skriver jeg ingenting om det blir slik. Det er noen som har ønsket om å stemme mot utgangspunktet som ligger i rådmanns innstilling, som har forklart endringene til kort. Det er ikke. Da er det det som stemmer i bifart. Endringsforslaget til utgangspunktet, eller endringer
Det var i det andre, og så måtte vi ha det interesse i hvert fall. Den automatiske bestemmelsen om inhabilitet for styremedlemmer i paragraf 6 første avsnitt gjelder ikke for varamedlemmer i styret, med mindre de har deltatt i den aktuelle saken, eller møter regelmessig i styret. Ja, vi får kalle inn. Kan vi kalle inn og spørre ham, og så sier vi det at hvis han ikke gjør det, så han habil. Og hvis og ordføreren det som spørsmål om, han inhabil. Det greit? Paragraf 6. Jeg vet at han var på siste møte. Ja, men vi kaller det jo der her og spør om en møte regelmessig på møter. Ivar Batten, vi har et lite spørsmål til deg. Men hvis møter du regelmessig på møter her, er det? Ikke, møter ikke regelmessig, men jeg møter, så var jeg til Ola, ja. Har du delt ikke den aktuelle saken? Hva er en annen punkt som står i reglementet? Ja, nå har jeg møtt. Jeg er på den saken her. Nei, på den saken her. Jeg har ikke delt ikke aktivt. Rådmann Norge, han foreslår at vi... Det er budsjettmøte i Harsakfyrsambandet, jeg vet. Ja. Det er ikke vært med på budsjettarbeid i Harsakfyrsambandet. Nei. Da har vi diskutert saken, og ordføreren inhabil, og vi gir en bak med habil, så det vi i saken. Da er vi stemme. Det ikke noen som har stemme mot det. Det en sak som egentlig en næringskontrakt. Men av en eller annen grunn så kommer vi hit i dag, men vi har noen saksbehandler på plass her, så vi gir ordet og to, kaffer Sarja har kommet til kronestyret. Næringsfondsaker, de bruker å være behandlet i næringsfondsaker.
Investfondstyret, som er formannskapet, pluss en fra næringsforeningen, og de har uttale og stemmer. Ikke sakkjent i vanlige saker, men hun gjorde og saksbehandler om å innfølge oss i den måten. Ja, det svaret er ganske enkelt og greit at det var sagt sånn at det skulle til kommunestyret i tråd med det ordførerønskete og rådmannønskete. Ja. Ja, takk for det. Da har vært det, den uttalelse rådmannen og ordfører at du skal få sagt til kommunestyret. Det var en sak et teknologipilot i Harsafjord. Og det er et spleiselag på aktører her som har forpliktet seg i samarbeid om dette prosjektet. Det er vedtak på å bevilge 210 000 fra næringsfondet som vi overført fra laksepengene våre. Vi har heller ikke, vet ikke, noen egne vegparter for det. Så det er en bare kommunestyrelse. Eine Holvein, jeg skal få mulig. Vær så god. Ordfører, uventelig kan ikke de som invitert så ha tegnet seg. Jeg vet ikke noe nærmere det jeg så vi anså at Tingvold kommune har vet ikke hva behovet. Men den har også et annet perspektiv. Det var utredning til miljøprosjekt, eller miljøgevinsten i dette prosjektet, og det var daglig. Rådmann, har du noe oversikt over hver måned som er ferdig? Det er saksbehandler. Så skal prøve å besvare, men hvis det er flere som har noen spørsmål, så er det fint å få svare på spørsmålet. Ja, da gjør jeg neste gang med Sverre Lund. Da tenker jeg også. Ja, det er sikkert ikke så greit med begrepsbruk, men den saken her gjelder bruk av havbruksfond, som er øremerket næringsfond. Næringsfond som er tildelt fra fylket i år, det er brukt opp, så at vi har bare havbruksfond igjen. Den er det ikke brukt mye da. Det er jo 1,6 millioner som ble øremerket næringsfondbruk. Nå tror jeg det er å bruke opp fylkespotten, fordi den, hvis det blir tildeling neste år, det vet vi ingenting om. Fordi at det er midler som har redusert år for år, og som det er riktig at det kanskje ikke blir noe mer neste år. Så da har vi næringsfondet både i kommunen her og bruke til den slags. Hvor mye det blir fremover, alt er usikkert i forhold til næringsfond egentlig, men den saken her gjelder bruk av havbruksfond, og vi har ikke mer igjen av tildelte midler. Og til havbruksfond, til den delen av næringsfondet som gjelder havbruksfond, da, så bruker vi gamle vedtekter enn så lenge. Det blir en vedtektsendringssak neste år, men gamle vedtekter gjør kommunen fri til å bruke midlene på litt utvidet, mer utvidet måte enn de nye og oppdaterte retningslinjene fra fylkeskommunen. Så derfor så står det her at blå
saksbehandler vet du om noen er det som har gitt støtte her? Tingvall og Kristiansund, Molde og Fylkeskommunen og Innovasjon Norge. Er det at du har litt innsyn i saken? Har ikke det, men jeg tenker at hvis jeg kan få gå ut og spørre ordføreren, så kanskje han vet. Ja, da er det greit å få den opplysningen for oss. Ordfører, jeg tenker det at jeg var litt usikker egentlig på hva gangen til det, men for tilfellig vi da ikke får noen tildeling fra fylket på næringsliv neste år, så etter mitt her så må det være gunstig å ha, ha det 1,6 minutter på løpet. Staten ubruket i tilfellet Råttefell på næringsfondet. Så da må det gå an, hvis ikke jeg mestforstått her, at vi belastet havbruksfondet direkte med de 210.000, slik at vi har et uberørt næringsfond når vi begynner på like år, så slipper vi noen tilleggsbevilgninger og grep på det beløpet. Så hvis ikke det er slik det er tenkt, så kommer jeg på forslag om at vi, eller jeg vil støtte tildeling på å bruke 210.000 da, til Harsjøfjord-prosjektet, men at kommer et forslag om at det blir belastet direkte med havbruksfond. Ja, takk for det. I den forslaget ditt, jeg tror det er Brommagis. Bare på direkte. Bare gi jo vannet over. Fra 20 uler. Og så er det jo det at det her er penger til som støtter prosjektet for å få en pilot til Harsjøfjorden. Altså for å få en mye snarere realisering enn det som er aktuelt hvis vi ikke blir en pilotanlegg. Blir vi ikke et pilotanlegg, så er det jo ganske sannsynlig at vi kan bli det siste fjordfysikksrevet. Da kan det bli 50 år, ikke noen 10 år. Så det var på en måte det for å få jobbet mot det å være et pilotprosjekt, en teknologipilot, som gjør det at vi kan ha litt fremmere, men ikke bare få en snarere utgjøring av realisering. Og jeg mener jo det at plassen vi henter pengene på her er rett måte å hjelpe på. Så jeg håper at kommunestyret støtter forslaget. Ja, da var det jeg får en replikk her. En replikk, ja.
Kristian har for ordet, så tror jeg åpnet administrasjonen til å komme tilbake med litt ordfører. Det står også, altså den gjelder planen for 20, eller vedtekting i næringslivet for 20 land, der står det også at midlene kan ikke nyttes til garantier eller kommunal aksjetrengning i private bedrifter. Og så langt jeg vet, så er vel, ja, som kalles organisert hersjøkfunksjonen, det er vel kanskje rent fylkes og kommunalt, det skal ikke være det. Men i alle fall, det store utfordringen her med å fiksere seg, i alle fall å bruke næringsfondet, halvingsfondet må være da, måtte vi gjøre det på. Takk. Da gir jeg ordet mot administrasjon, så tilbakemelding fra ordfører. Jeg skal skrive det der. Ja, ordfører sier at Kristiansund og Tingvold har bidratt som omsøkt. Det er enda ikke svart fra fylkeskommunen og Norge og Bakk, som han kjenner til. Men de behandler saken. Svarer også på Einar sine innspill her med spørsmål om fysisk investering og aksjetegning og så videre, og bruk av fond til det. Dette er et utviklingsprosjekt, og det snakker om mjuke kostnader til utvikling av et byggeprosjekt. Så selv kostnadene med å gjøre byggevei, det er ikke det snakker om her. Det snakker om å planlegge et byggeprosjekt, eller få fram et byggeprosjekt. For å bygge bro? Det er ikke for å bygge bro, men penger brukes ikke til noe fysisk. De bruker til noe ikke fysisk. Før og planlegger på fysisk. Så det er ikke et problem i forhold til vedtekten der. Og det er heller ikke snakk om aksjetrengning. Selv om det er et aksjeselskap som jobber med saken, så er det ikke de pengene her går til utviklingsarbeid for et prosjekt som skal få fortgang i ting, da, som er også innovativt, som har skrevet i saken. Så det er ikke det som jeg kjenner regelverket og har kjent i snart 10 år nå, så jeg ser ikke at det er noe problem med, da. Men jeg synes ikke det er egentlig noen folk innholdet. Det er viktig å slå fast til. Rådmannen er helt tydelig på at det her er i tråd med våre vedtekter og kan bevilges av de midlene her. Det er også helt trygg på, som saksbehandleren påpeker. Det er det ene. Det andre er at av mangel på møter i formannskap eller å få til det her, så er det fremmet direkte for kommunestyret som saksbehandleren innom. Det er det som er den enkle forklaringen av. Kommer til å suge igjen til å få beslutning på det her, som det øverste organet vårt, så det jeg sa. Så var det det jeg løftet å si mest, det var litt grann det her på fondsforståelsen som sånn. Det er som sagt da, satt av en 10% fra det som da er havbruksfondet, men så fort det kommer inn på våre kontoer, så er det ikke noe havbruksfond lenger. Da er det fri disposisjon, og det blir lagt inn til vårt disposisjonsfond. Det fri anvendes i Harstad kommune. Og hvis dere kommer til neste sak, som blir nå etter julematen, så vil dere se det at, som representanten Hanne var inne på her, så vil mye av de fondsmidlene komme på spill i så måte. Så det er rådmanns klare formening at dette er korrekt og en god anvendelse til de næringsfondsmidlene som disponerer i tråd med vedtekning som det refererer til. Og så er det bare å føle til det at dette er å ha seg kommune gått i spiss og i front med tanke på at dette prosjektet mye at det har seg for samband som sånn. Og da er det noe altså, rådmanns forståelse at han først kastet seg bort i det, så vil det være naturlig at har seg strekket seg langt for å føle opp det, sånn som saken står. Og så får realiteten vise hva som er mulig å få til på det. Men som sagt, det er et valg kommunestyret kan ta om et ønske av andre midler av det som er knyttet til næringslivet, som det er da tenkt og kanskje bli fremmet forslag på. Men det er da å, du sier, midler som i stor grad er disponert da, så dere klarer det. Takk. Ja, takk. Kristian Pellar, Han kan bli litt
avbruksfond på i Arsene for å bli mer bekjent, så det disposisjonsfondet vi prøvde å ta. Men de pengene som står på næringsfondet der, det de gamle vedtakene, de gjør vi egentlig mest på så vi vil med. Så jeg har heller ikke at ordlyden kanskje har vært altså utbetaling til næringsfond, gamle vedtaker, og slik i stedet står jo havbruksfond, jeg bare forstår godt hva de mener da. Men jeg tror vi var enige om vi skal gi støtte, og det forstår jeg at jeg tror at alle sammen her er interessert i å gi penger til det prosjektet, for det er viktig for Arsene, altså vi må ikke komme i den skvisen at det stilles spørsmålstegn om Arsene kommunestyre vil gi penger eller ikke. Det blir et dårlig signal ut av. Så jeg håper at det er et enstemmig kommunestyre som fattet et vedtak om at vi støtter det her. Men så kan vi være uenige om vi skal ta pengene ifra. Om vi skal ta det fra næringsfondet, eller om vi skal ta det fra disposisjonsfondet. Det er åpning, og det kommer egentlig på mitt ut da. Men jeg kjøper representanten Sverre Bullum på at de pengene... Men vi kan legge til at det til næringsfondet vårt fra disposisjonsfondet når vi vil egentlig, så det er ikke noe problem akkurat det der. Så jeg kommer til å støtte den der. Jeg kaller det for et pilot dette her da, og det her i hvert fall er så viktig. Men vi må ikke dette bruke av havbruksfond, det tror jeg vi får kalle disposisjonsfond der da. Så vi kan ha et par penger i prøve. Ja, det med to stykker som roper, må dere repliktig vi... Det var nesten jeg ene gangen som gikk med henne først, og Sverre var det opp, vi var riktig. Ja, det jeg kan tenke til, det er bare å ta en kort og... Jeg kunne ta det fort der. Ja, ta det fort. Jeg tenker at nå har vi fått en god redegjørelse her, og det er renåring til å bruke næringsfondet, for eksempel. Så jeg kommer ikke til å fremme noen annen forslag enn at vi bruker næringsfondet. Det virker altså en helt kurant sak. Og så må vi ta det, tenker jeg, som en læring. Takk. Ja. Er det noen som har spurt om ordet som ikke har fått det? Einar, hvor er det? Ja, jeg skal bare avklare det jeg sa selv, for Arsene Fjordsambandet består på et lite 20-tall kanskje aksjonære her. Blant annet Sparebank 1, der er utrekk, hvor jeg måtte bygge i Sparebank Møre, Sparebank 1 Nordvest. Ja, og så kommer noen fylkes og kommuner, og så Sorg Energi, de er Kjønnøsa i Nembla. Så det er i hvert fall et godt blandet privat. Firma, og det kan gå til at det er mulig å rettferdere dette, men at dette er for å bygge bru, det kan ikke være tvil om. Så jeg mener igjen at vi bør se på andre finansierer og ta det gjennom næringsfondet som har så hovedoppgave og støtt lokalt næringsliv. Det står nå etablering av ny næringsvirksomhet, bedriftsutvikling, nyskaping i bedrifter, generelt utviklingsarbeid, lokalsamfunnstiltak og lignende med tanke på næringsarbeid, sysselsetting og motsetning. Så jeg sier ikke at vi ikke får det, men det er ikke det som er målet med det prosjektet her i utgangspunktet. Det å få bru over fjorden, infrastruktur. Så jeg absolutt mener at vi bør se på andre finansiering enn næringsvirksomhet. Ja, jeg har fått inn forskjellige synspunkt, og jeg tror ikke vi kjenner noe igjen med det. Jeg tror vi går til avstanden, ja. Og den som har satt ut fra en forslag, du Einar, om at du vil se på andre finansiering. Ja, og ta det fra næringsfondet direkte. Men altså, har vi fått avklart? Fikk vi avklaring på at havbruksmidlene nå
de som var bygget, 1000 millioner, de overført til næringsfondet og administrert av næringsfondet. Det har kommunestyret gjort vedtak om at vi overført 10% av de penger vi fikk fra handelsfondet til næringsfondet i Rasha. Det er bare begrepet havbruksfondet vi bruker her, men det er en del av næringsfondet vårt. Du har mer oppværing, Borte Grip. Ja, jeg skal bare finne vedtak her, så skal vi se om vi kan gjøre det om, så det står noe annet. Ja, da er det noe byttet ut, det har sånn næringsfond da, med... havbruksfondet, eller... Hva er det nå hette for noe? Disposisjonsfond. Bytta ut, ja, kom med... Det bevilges kroner 210 000 fra Halsa disposisjonsfond. Enda ganger har jeg satt fram forslag om at bevilges 210 000 fra Halsa disposisjonsfond. Det har ikke kommet med det, altså. Ja, da trekker vi votering. Det blir til saken, da. Sverre. Jeg tenker at det er en megår. Han var inne på det. Jeg tror alle er enige om at det skal bevilges penger, og jeg tror det er viktig at det blir enstemmig. Så oppfordring til ordfører om å få votere over hva pengene bør bli belastet. Her er vi votere for om vi skal bevilge penger, ikke bli delt. Delte stemmen, takk. Ja, så er det kommet oppfordring om at vi voterer om at pengene skal gå fra til Harsha disposisjonsfondet. Vi har sånn kommunens regnskap og fra næringsfondet. Den som er enig i at pengene vi skal bevilge penger fra Harsha næringsfond til pilotprosjektet, den for helse er ro, og den som stemmer for at vi bevilger 210 000 fra disposisjonsfondet. Det er rett da. Da har vi sett dem opp mot hverandre. Hvis du stemmer deg. Den hvis du stemmer deg. Nei, da får du delt til stemmen. Da får du det. Den som støtta Harsha næringsfond, den hvis du stemmer deg. Den vil hjelpe helse ro, og den som vil ta penger fra disposisjonsfondet, har en viss stemmetegn. Skal det stemmes? Nei, det blir feil, tror jeg. Det er ikke feil. Nei, det er ikke feil. Det er ordføreren som bestemmer da det. Kjør vei. Ja, det stemmes. Den som vil ha penger fra næringsfondet, har en frelse ro. Den som vil ta penger fra Harsha disposisjonsfondet til kommunen, har en viss stemmetegn. Skal det stemmes? Det var tjenestemmig. Det var fra Harsha næringsfond. Rådmanns innstyrer. Men da har vi splittet stemmen, så... Rådmanns innstyrer. Da går vi på rådmanns innstyrer. Så... Den som stemmer er at det vil bygges 210 000 fra Harsha næringsfond til utviklingsprogrammet. Beløpet belastes øremerkede midler fra havbruksfondet. Man frelser ro, og den som ikke vil det, har mistet stemmetegn. Her stemmes. Da var det en gjenstand mitt.
Vi har gått och brukt så med 20 på ett liksom så det är det är vad färdig reglar vet du Ivar? Färdig det var inte någon med regler jag tar. Har du brukt på näringsfonden? Jag har bara med att vi ska vara så ha så väl ett princip ut och kör. Ja, rätt och rätt. Brukat dig så enkelt är det. På tull. Ja. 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 Går vi til mat, bare til den.